Hei og velkommen til programmet fotball som har hatt en liten pause som ja, strengt tatt burde vært for alltid sikkert. Men nå vi her og vi gleder oss fryktelig til en ny sesong. Og til å gjennomføre den så trenger vi hjelp ifra en gammel ringrev. Gi en varm og ikke minst, eller vil, applaus til Bent de Grey Hulsker! Fy faen, det rullet, altså. Har du sett? Nå er vi tilbake igjen. Har du sett, altså? Litt buing for publikum, det tåler du bare. Ja, det tåler jeg. Det vant. Det var som å komme inn på Lerkendal egentlig litt her. Det var det. Du, hvordan ser du å være tilbake igjen? Nytt studio og... Ja, nytt studio. Jeg synes logoen har gått ned. Vi hadde en Terningkast 3-logo. Nå er den nede på Terningkast 1. Det må sies. Så ærlig må jeg være. Teppe fra ditt hjemland. Det synes jeg alltid er frekt. Og et sånt halvt bord, det er jeg svak for. Ikke sant? Og så vet jeg det at vi skal justere opp litt etter hvert her. Her har vi vært på Google. Det er det første bildet du finner det, faktisk når du går på Google av med... Dette finner du ikke på Google. Nei, men det er et lite frampek om hva som faktisk kommer litt senere ute i programserien her. Vil du si at det blir en rød tråd? Det er ingen rød tråd denne gangen her. Nei, det er ikke det. Nei, men fy svart, altså. Vi skal prøve litt opp. Men vi kommer til å gå ned. Ok, ja, vi gjør det. Men du, du har jo tatt på deg ansvar, du gjør jo som regel i band, å lære opp den yngre garde, folk som har lyst opp og frem, og bli best i verden. Ikke nødvendigvis best i verden, så kanskje best i Norden, Skandinavia, i hvert fall i Norge. Det er målet først. Altså bare øse ut av mitt spisskammers, egentlig, av ulike teknikker, taktikker og små drypp fra min tid i fotballverden. Ikke sant? Gjennom en serie som heter Bli best i verden med Bent, eller Bli best i Norden. Og den heter det, altså. Da er det verden. Ja. Som en videreføring av din gamle serie. Bli best med Bent. Ja, da var det liksom litt sånn flytende, ikke helt, men nå er det verden, og det er fotball. Nå er det konkret mål. Tydeligvis. Vi skal få en liten smakebit på det dere kommer til å få se masse av i fotballuniverset, og hvis du skal nå langt her i verden, så må du vite hvordan du feirer som ungdommen, Bent. Hva kaller du det? Nei, det her er vel en... Ja, du ser det. Det er ikke første gangen, det ser jeg. Det er ikke første gangen, men klart, jeg dro jo på meg klokke der. Det er jo voldsomt. Det var nesten en albue på meg selv. Det var en underarm. Jeg trodde det var en dobbelt. Det skal egentlig være en dobbelt dab der. Ja. Det ble en enkel dab, men det er den der først som symboliserer samhold. Ja. Og så individualisten etterpå, når du går opp i dab. Ja. Så det er liksom litt finurlig den der, men klart, den er bra, altså. Den er ikke så verst. Og den gir jo liksom den totale glede etter et mål, når du har en god feiring, en planlagt feiring. Noe som i starten av karrieren ikke var så glad i, da var det bare liksom den der euforien som slo inn over det, som en slags pippo innsage når du springer, du har null hemninger. Men når du har en liten plan på selve feiringen også, nei, det skaper samhold. Det skaper image, og ikke minst staker vei videre, egentlig. Ikke sant? Ja. Selv om du er veldig flink, Bent, måtte vi jo forsterke laget litt den gangen her. Ja, forsterke og forsterke. Vi måtte rett og slett prøve å finne... Ja, vi måtte det liksom for å skape enda litt mer dynamikk. Ja. Dynamikken i og du imellom, den har jo skorta. Ja. Veldig så da, og redde forholdet, så måtte vi på en måte få inn en slags en tredje person som kan være en slags buffer og en sparringspartner for oss begge når vi sliter på det verste, sånn som vi for så vidt gjør allerede. Det er jo for så vidt. Rekrutteringsprosessen, hvordan var den? Den var jo tøff, den var knallhard. Jeg brukte jo Erik Soler og hans hodejegerselskap og litt andre selskaper der. Men til sjuende og sist så lander vi på en gutt som jeg tror kan gjøre oss bedre begge to, Jamal Hayek. Du, vi har jo hatt et team som har filmet litt av denne prosessen, og vi skal... Ja, vi, det var et team innom der, ja, det var det. Som har fulgt denne prosessen i et års tid, cirka, og cirka sånn så det ut når vi skulle finne en kar til denne stolen. Hva vil du si i dine
sterke sider. Jesper? Kasper. Hovedstaden av Dora. Borek. Uansett. Ja, verre vet ikke det. Her er han. Vårt av Liban. Kasper Foss! Oi, oi, oi! Fossi! Nei, altså, det er litt ugjestmildt her, det heter, du må bare bære med det. Sånn. Nei, det er jo en publikumsforvarme som, som holdt på under mot i brøstet og den, den perioden der. Red Sand Production! Det var det gammelt over det. Det var det. Du, hvordan ser du å være her? Ja, det er strålende. Ja, ja, det er godt å høre. Hvordan tror du den sesongen blir, eller programmet og sånn? Nei, altså, jeg... Gå publikum, det er dårlig tenkt, for så vidt, men... Fortjent. Må tilbake på jobb. Nei, må tilbake, nei, må tilbake på desken. Ja, det er sant. Nei, altså, jeg har veldig tro på programmet her, ja. For det, vi har på en måte tilspisset at vi skal ha mest mulig innhold i programmet her. Ja. Men sesongen sett under ett, støtter jeg egentlig, Bernt, er, den er jeg skeptisk til. Skeptisk, ja. Ja. Jeg er rett og slett spennende på, kommer den til å holde mål? Ja. Nei, den gjør nok ikke det. Vi er jo på låntid i utgangspunktet. Ja, ja. Men gudene skal vite at vi har ytt... I hvert fall en 60-70% av vår kapasitet for at dette skal bli best mulig og mest mulig seervennlig. Dette programmet. Det var jo selvfølgelig. Så vi har laget litt krydder til folket der ute, som vi tror faktisk kan bli bra. Ja, og det er jo av den grunnen her vi har hentet deg inn, Jesper, for å rette litt sånn kritisk blikk på alt som skjer egentlig. Er ikke riktig? Ja. Ja. Din rolle. Ta, få et rasjonelt blikk på samfunnet. Rett og slett. Du tar steget ut og ser på det med et større blikk. Det er korrekt oppfattet av meg. Ja. Ja. Og derfor var vi glad for at du gikk rett i gang med ditt journalistiske arbeid. Du hadde en del spørsmål til landslagssjef Lars Lagerbeck, han heter Lars Gunnar Hvitt Lagerbeck, som du ville ha svar på, og du tok på deg journalisthatten og reiste til Ullevål stadion. I midten bakerst, bare vent på mikrofonen, og så rad 2 etterpå. Ja, jeg kommer fra VGTV, Lars. Det ryktes at du skal gå i strupen på Sverige, men hvordan har du tenkt å gjøre det? Bokstavlig. Ja, bildligt talat så har jeg ingenting emot å gå i strupen på Sverige. Hur man gör det i praktiken på en fotbollskamp, det kan jag nog inte beskriva riktigt. Men vi ska försöka spela vårt spel. Och så lurer jeg på en ting til lite begredelige resultatet borte mot Spania. Føler at du går an å si at du har mistet garderoben, er det? Tenkte det. Undrer om jeg hadde mistet garderoben? Ja, at det ble jo tap bort i Spania, litt begredelig resultat. Føler du at du mistet garderoben? Jo, det var veldig... Kanskje har gjenopprettet den i etterkant? Det var veldig opprørt i garderoben, så at risken finnes vel at man kan tolke det på ulike sett. Så at, du får fråga guttene om jeg har tappet garderoben. De vet det noe bedre enn jeg, skulle jeg tro. Takk skal du ha. Jeg synes det gikk ganske fint, jeg. Ja. Skal du det? Ja, det var jo spørsmål som jeg genuint lurte på. Ja, du må jo... Og jeg føler han svarte bra for seg. Han er veldig punktlig. Han svarer med hel setning og på akkurat det spørsmålet ordet jeg har brukt i spørsmålet, svarer han med. Skal vi si at han oppfattet kanskje ikke helt at det var Perri du stilte spørsmålet, liksom? Nei, det tok i hvert fall litt tid. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Håvard Nordtveit tror jeg fikk det med seg. Han satt jo der og måtte ta seg et lite bringebær der, når det ble så mye. Og så så vi jo den, skal vi si aldrende, men likevel like fullt og eminente, men ungdommelige. Morten Pedersen, kommentatoren fra Dagbladet der, han trodde jo ikke sine egne ører, og han skjønte jo i hvert fall ikke at det var en Perri. Han bare, hva i helvete? Du, det har vært grei kok i Kristiansand den siste veka. Å, du store albaner. Ja, det må vi si. Nei. Er du store sørlending? Med Start og Kjetil Rekdal. Men det er i utgangspunktet ikke din feil, Bent? Nei, i utgangspunktet ikke. Men jeg kan vært med mer enn folk vet og pirre opp under dette her som har eskalert til at Rekdal nå mest sannsynlig er borte fra trenerstolen i Kristiansand.
For alt du ville var jo bare å tilby dine tjenester. Alt jeg ville, det var å tilby mine tjenester. Det slo såpass feil ut, skal vi se her etter hvert, at det kulminerte i Kjetil Rekdals avgang. Ja, rett og slett. Ja. For det er en av de bigrunnene til at nå må gå, ja, mest sannsynlig. Det, ja, bi og bi. Bi og bi. Ikke hoved. Ja, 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 ja. Ja, du ringte Kjetil Rekdal til i vinter for å tilby dine tjenester på, ja, topp. Synes det skorta litt der. Og her kommer en liten smakebit på den prisbelønte serien Bernt gjør, eller gjør comeback. Jeg kan være villig til å gi deg en sjanse, men det er klart du kan ikke komme og drite ut. Altså, det går bare ikke, for da får jeg pryl fra alle. Ja, nei, kanskje vi... Ja, nei, greit hvis du er så jævlig stor i kjeften og... Herregud, nå ble jeg litt nervøs allerede. Ja, du får bare trene. Det er jo en uke til litt over. Hva pokker har du gjort nå? Er du trent da? Ja. Kan du bevise det? Ja. Det var, jeg synes det var som å se Kristian og jeg på frisparker her. Ja, men så er jeg prøver å komme under ballen. Du vet, ja, du skal ha en liten svikt i venstre kne for å komme under ballen. Mm. Jeg kan gi et lite tips her på veien allerede. Ja, ja, ja. Du skal ha litt svikt i venstre kne hvis du skyter med høyre velmerke, mm, for å komme under kula. Strak vrist, og så skal du få et skikkelig treffpunkt, gjerne oppe på ventilen. Altså der du pumper luft i ballen, der skal du treffe. Det er derfor han legger den til rette ballen, sånn som det her, Kristiano. Og det prøver de på her. Men så blir de redd. De trekker meg helt i siste liten. For de er redd rett og slett for å skyte ned i bakken. Derfor blir det sånn vriskudd. Og da ser du ballen altså, knorra ut, så jeg liker så godt å si. Så, altså vrier seg ut mot høyre. Så det var jo et forferdelig frispark dere så der. Det ble jo... litt bedre etter hvert. Det ble jo det. Ja. På frykten, rett og slett. Ja, ja, men det blir jo litt sånn. Ja, ja. Altså, når ballen ikke er din venn, og den skriker opp til deg, ikke treff meg. Sant? Og da blir det jo litt sånn, da blir det sånn halvveis. Du vil ikke gjøre den ballen vondt. Ja. Den serien her, den ligger nå ute på VGTV. Alle episoderne. Det er jo regnet. Netflix, HBO, dette her. Jeg trekker jo paralleller dit. Ja. Og målet er jo selvfølgelig da å selge det videre til de nevnte aktørene du ser på streamingmarkedet. Ja. Og så blir det vel kanskje på YouTube etter hvert og litt sånn forskjellig. Men det er en lang, god sportsdrama-doku-aktig greier. Der jeg da vender tilbake til fotball. Ja. Mm. Jeg synes det blir varmt, rørende. Dramatisk. Ja, men sist og ikke minst, lærerikt. Ikke sant. Du, kan spørre om du lagde dere en engelsk versjon nå? Hvor du har til de store markedene. Takk for at du spør. Ja. Vi har en engelsk versjon som kommer nå. Vi er i mixen på den. Mm. Så får vi se da hvem som tar tak i det av aktørene utenlands. Ja, ja. Når du ser løpesteget til Bent her, er trygg i trua på at det har blitt veldig godt comeback. Ja, spør du optimisten i meg, så er jeg rimelig trygg. Ja, jeg spør realisten. Realisten? Ja. Ja, for det er det jeg hender for. Ja. Skeptisk. Ja. Ok. Skeptisk, men trua. En som vel ikke skal gjøre noe comeback i start med det første, det er Kjetil André Rekdal. Det var surrealistiske bilder fra Sør-Arena på lørdag, må jeg si. Ja, det var helt sinnssykt, faktisk. Ja. Det var totalt gal i Mathias. Jeg har ikke opplevd noe lignende. Og klart, vi satt jo sammen med den dagen det skjedde. Og det var jo helt... det var ikke det samme å gå og ha live-podd når Reka akkurat hadde fått fiken, eller permittert, eller hva. Fritatt fra arbeidsoppgaver. Ja, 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 ja. Han hadde jo i praksis bare fått fri. Ja, han hadde bare fått fri, ja. Han kunne gjøre andre ting på oss. Spontan langhelg. Ja, ikke sant? Ja. Det er jo det beste, sånn oval-weekend. Torsdag-mandag, er det noe som er bedre? Ja, kanskje.
Du, hvis du vi har noen bilder fra benken her som vi har sett på en del. Å, ja. Kasper. Jeg har ikke fått sett deg i bildene skikkelig. Nei, jeg har ikke sett noe på deg selv heller. Nei, men hvis du kan du hjelpe oss med hva du tror blir sagt, Kasper? Det kan jeg alltid prøve. Ja. Altså, jeg hadde faktisk ikke noe valg. Når Julius sto der, så måtte jeg maten med det jeg hadde. Og da var det pærebrus og snus, og da ristet jeg av meg alt jeg hadde inn i kjeften med en. Den jävla V75 på Bjerke, den är vansklig och jag finner inte banker. Ja, okej, okay, får höra. Jag hörte inte man ha. Men han, alltså det står mellan 3, 7 och 11. Det är de tre som kan vinna. Du, det, ja, det var det kan. Ja, han ger mig till svar. Vi får inte en från dig och väl. Kan är det sant? Vill du på? Ja, men alltså får, ja, får du på här då? Ja. Ja, vad i all världen är det du tror du är? Har du inte du har snus så får du inte spilla. Kapsen min, den jeg kjøpte var money. Ja, gå der. Jeg vet ikke hvor du skal springe ned. Spør Joey, jeg har ikke peiling. Du er fjerde dommer, kom ned til helvete vekk. Rune, herregud hvor tjukk du har blitt. Så, ja, men hva det er da, Joey? Ja, god idé da, Joey. God idé da, ja. Ja, for hva trenger du vi skal spille, Kjetil? Ja, nei, men ja, det vet ikke, sørlig. Men synes du kapsen min gleder meg? Ja. Altså, jeg vet ikke. Det her var jo... Det var jo som... Det var jo... Det var som en glansdagen, altså, jeg har sagt. Ja, det var det. Ikke ille. Hva, du har jo litt peiling på det her. Ja, på akkurat det der tør jeg faktisk ikke å melde noe. Nei. Melde pass. Du melder pass. Her er opp til seeren og tolke. Det er det. Ja. Som alt er i dette. Ja, absolutt alt. Ikke send inn din egen tolkning av det her. Nei. Vi skal over til en ny og spennende spalte i dette programmet. Den har visst blitt kalt Bernts fasit. Ja, Bernts fasit, spennende saker må jeg si. Kan du fortelle litt mer om hva det handler om? Ja, det kan jeg gjøre. Det er spennende saker. For hver bidige uke så kan det komme tre nydelige objekt fra denne herren med skyhøye odds. Skyhøye odds, spør du? Jo, på grunn av at jeg finner de kampene som kanskje andre ikke finner. Okay. Disse objektene da skal pare sammen, tre i tallet, og sammen få en kjempe odds som da, det spørs jo på hvor mye du vil vedde da, men si at du får 13,1 i odds. Ja. Legge din 100-lapp, 130 rett i fikk. Ja, men det er ikke verre. Så skal vi rett og slett bare sette i gang. Ja, vi gjør det. Ja. Første kampen i Bernts første fasit, det vi skal til havnebyen Genoa, til Stadio Luigi Ferraris. Vi skal ikke til Sampdoria, vi skal til Genoa. Gamle klubben til VM-helten min i 1990, Tomas Skoravi. Gamle klubben hans møtte internasjonale, ja, jeg var og så internasjonale spille mot Milan, faktisk slå Milan for en liten tid tilbake. Etter det så har det vært mer kaos, det har vært mer Riccardi, det har vært mer skade. Spalletti har ikke helt kontroll på hva som skjer på Giuseppe Meazza. Av den grunn, ja, jeg må se ned igjen for å være sikker på at ordene mine stemmer med det som faktisk står her nede. Så tipper vi en H til guttene fra byen til hvem andre enn Marco Polo. Så, mine venner, skal vi østover. Vi skal til Moskva. Byen som rabba alt jeg hadde av lommepenger for 20 år tilbake. Jeg kjøpte en linbokse til 18 000 kroner fra motehuset Gianfranco Ferre. Denne gangen er det I som stikker av med potten når Lokomotiv Moskva tar imot Rostov. Det tror jeg blir en rakka rysere, ikke minst hvis du skal på gamle Lenin stadion og bivåne dette her. Jeg skal ikke det, men jeg skal se på tekst-TV at Lokomotiv reiser ifra sin hjemmearena Lenin stadion og vinner da mest sannsynlig mot Rostov. Tottenham har jo åpnet sin splitter nye arena White Hart Lanes. Og der tar de imot Crystal Palace. Crystal Palace som kan felle flere lag her i gullstriden inn mot slutten her. Men jeg har såpass troa på Kane, Eriksen, Mora, og så vet jeg, og så vet jeg, når de møter Crystal Palace hjemme, at jeg legger på, hold dere fast, en handicap. Nei, ikke sant. Jeg legger på en handicap 0-1 fra start. Da må altså Tottenham vinne med to mål. Sånn foregår det faktisk. Jeg visste ikke om det her, at det gikk han faktisk, før jeg satte meg ned i stolen her. Men da blir det heimeseier med 0-1 handicap til Tottenham mot Palace. Lykke til! Okay.
Oi, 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 oi. Ja, det nærmer seg jo slutten på det her programmet, men... Men trodde du at vi skulle gå gjennom det programmet uten å reise til det? Det hadde ikke vært et program med I og du I setene, om det ikke ble noe av... Ja, derfor jeg kom, ja, for å se på ja, klipp takk. Fra, fra kontinentet. Ja, vi skal nedover. Vi skal nedover på kontinentet, Gud bedre med, altså. Og vi skal begynne med et klipp som... Ja, altså, jeg må bare spørre... det så morsomt å tagge meg I disse videoene her? Det vet jeg. Det jeg vet, det at filming, det noe vi vil ha vekk. Fra fotballen I hvert fall når vi ser sånne topper. Hva I all verdens land Norge? Og se hva Fy faen som det fra robotselgertida di på Hordaland her, se det her da men han prøver seg på en Ronaldo ser ja, du Kasper? Ja, han, gjør det. Han prøver seg på en sånn yttervenstre inn der ja, ja. Og fy, det her trengt Jeg trengte det. Jeg trengte det. Men er det filming? Er det så lett å se at det... Ja, litt solklart. Det rett og slett ikke at den... For at... Ja, han prøver jo. Det jo solklart. Bernd, dette kan du jo kropps, alt om. Men større kroppsmasse gjør det vel vanskelig. Altså ja, jeg tror han holder på å snuble, så han vet at han holder på å snuble. Ja, ja. For han har mye tyngde fremover for kroppen sin. Aha, tyngdepunktet er flyttet... Flyttet frem, ja. Det riktig. Og da ser, kjenner han det at her jeg på vei til kolve. Ja. Mm. Her kan det bli skikkelig pinlig. Jeg kaster meg for ja. Å liksom kamuflere litt. Kamuflere vekt. Den der fremoverlent tyngdepunktet. Ja. Mm. Og da blir det her resultatet et fantastisk klipp. Vi var ganske langt sørover, tror jeg. Vi var veldig langt, kanskje litt altså, mot Pacific. Jeg tror faktisk det var så langt unna Norge du kan komme. Ja. Og mer eksotisk enn det det vanskelig, vanskelig å få det. Det altså. Ja, nei, spør du med. Ja, ja. Utrolig morsomt. Ja. Du, vi skal enda lenger sør på. Vi skal til Sydney. Sydney Wanderers, Australia. Ja. Hovedstaden. Nei, det ikke hovedstaden. Nei, det er ikke Canberra. Uansett, det her, vi skal se en flott scoring. Eller, vi skal se en grei scoring med innsida av foten der. Å, fytti for en bra klipp! Ja, det bra. Og så det feiringer da, som noen synes trekker på smilebåndet av. Og det er jo imponerende saker av herr Duk her. Bra skinke der, ser du. Er ikke det bra? Ja. Er det her vanskelig, tror du? Hva tror du, Kasper, kan... Ja, altså det er jo imponerende, men jeg synes ikke, det var ikke noe sånn estetisk fint, liksom. Nei, jeg er helt uenig. Er du uenig? Ja, det helt uenig. Hvis du ser her, går rett ned der. Han ja, ja. Helt nede, nei, ser nei. Du. Nei. Det ikke bjelleklang nede I gresset der. Nei, det ikke det. Men, jeg synes det, og så går han opp nesten uten hjelp. Men klart, det ser artig ut, og det men altså, tenk hvis de som trener da, ja. Som fort kan skje at de drar nedover dit. Ja, men det sånn tilbud det har vært. Ja, det, ja, men det har vært det. Ja, men la ferdig med det da. Og jeg har sett spilleren min da, Duke, her ved Duke, gå ned og is på gaten og sånt her, og kom seg opp igjen. Og kom da til meg etter kanten og satt ned og slitt med en hamstring, eller en lysk, eller noe sånt der. Da hadde det blitt bot, to tette ja. Og hette der ja. Mm. Og ut av klubben Ok, såpass ja, ja, rett og slett Slengt, men så synligvis er det ferdig ja. Du, hvis det noe vi lei av Bent, så det disse her keeperne som skal sette I gang alt for kjapt Vi husker at Kjetil Rekland fortelle at han fikk et par I knehasene fra Bent Skammelsrud blant annet, som ikke keeper, men ja. På, vi skal til Frankrike her og se på Sånn her, altså, det er jo utrolig unødvendig å ja, være så kjapp av trekken. Det skjer jo ganske... Det kanskje dommeren han sikter på først og fremst der. Ja. Men klart, det var jo ikke all verdens avslutning fra han... Er det Danny Rose, eller? Det er Kyle Walker. Fotball, og, ja. Ja. Så her, ja. Og hvis han har prøvd seg på en lobb her, da. Jeg prøvde seg på en liten lov. Men litt festlig at den blir truffet I knehasen ja. Og går ned på fortelling. Det det jo ja, det likevel det. Da. Ja, vi klager ikke på festlighet. Nei. Du, det et oppgjør som heter Old Firm. Og oi! Det siste Old Firm vi skal til? Det korrekt. Og for et durabelig oppgjør mellom disse det, katolikene da, og protestantene. Katolikene? De ikke jeg katolikk selv. Jeg halvkatolikk selv. Det. Så halvkatolikk, det var ingenting som heter. Jo da, det det. Jeg oppover, jeg synes det. Nei, det ikke det. Det var I hvert fall et fryktelig kalabalik som du inne på. Celtic vant 2-1. Blant annet takket være en kar vi kjenner veldig godt.
Se på Kristoffer Ayer her. Kastet seg inn i det 89 minutter og se feiringen. Ja, ja, skjønner du. Hæ? Mm. Å, det er helt nice. Utrolig. Og sånne ting skal du feire for å markere, for at folk skal skjønne hva inngrepen du faktisk har gjort her. Mm. Meget smart av en smart, som vi vet Kristoffer Ayer. Se her. Ung, pur ung fremdeles. Fått på seg 10-12 kilo. Ser jo ut som en, ja, hva skal vi si, He-Man. Ja, He-Man. Han ser jo ut som en norsk viking, rett og slett. Ja, ja. Og der redder han faktisk 2 poeng for sitt kjære Celtic. Celtic som leder da, ganske komfortabelt for Steve Gerrard's Rangers. Men det er ikke nok med det etter kampen her, Jamal. Så er det jo en ung gutt som stormer bana og har lyst til å få drakta til en eller annen spiller og bli eskortert ut ganske så strengt og røft av en sånn Bobby som vi vet kaller navnet på politibetjenter på øen. Og da springer Kristoffer Ayer bort til han om gutten, river av seg drakta og gir det til han, så han får sitt lite souvenir på veien ut. Ja. Tusen takk for at dere har anledning til å vær så god, min venn. Da er vi i gang med sommer alt for mye. Ja, det er 25 rett eller sånn. Ja, det er 25 sånn. Ja, jeg tror det. Helt, det er 25-årsjubileum da. Ja, ja, det er det. Ja. Og det skal markeres. Med litt dans. Du, neste vek, da kommer Arsene Wenger. Det tror vi blir veldig, veldig bra. Enn så lenge, ha det riktig så godt.